Ja. Ja. Gjør det. Fort. Kom igjen, gjør det. Og så andre. Og så andre. En på hver. Du har tatt en gang til da. Ok, jeg til. Du bomma. En til på hver. Så da. Og så hver. I helvete! Hey, ikke i huet! Det var mot reglene. Ok. Og så ikke så mye. Ikke ta så veldig mye på andre. Og ikke hodet. Sånn, ja. Vinter! Ja. Vær så god. Hei, hvis du betaler 10 kroner, så får du lov dere da. Nei, ikke gjør det seriøst! Ikke gjør det! Vi betaler 10 kroner! Nei, helvete, det en til, jo! Ta punkt opp, ja, her nede, ja. Seriøst! Sånn, ja.